Når du skal navigere deg gjennom valgene her for å finne riktig terrassebord på din terrasse, så er det egentlig det du trenger å tenke på, det er at alle terrassebord vil se like ut til slutt hvis ikke du vedlikeholder dem. Alle vil bli litt kuva, de vil falmes og bli grå. Det som skiller dem er formstabiliteten. Det betyr at jo mer formstabilt det er, jo mindre sprekker og flis vil du få i terrassen din. Dermed så kan du velge en høyere pris, høyere kvalitet og få mindre flis. Det det også betyr at det er mindre vedlikehold. De billigste impregnerte som er her, de krever at du vedlikeholder de hvert år. De litt dyrere, for eksempel Cabernet og Royal, krever mindre og kortere, altså lengre mellom vedlikeholdsintervallene, som gjør at du får en mer avslappende sommerferie, sånn sett du slipper å gjøre dette. Så valget er egentlig opp til deg. Vil du ha på en måte det rimelige med litt vedlikehold, eller ha det dyrere med litt mindre vedlikehold? Valget er ditt.